Ja, det skjer ting I headsupen, det helt klart. Feltet begynner å tynnes ut. Vi har hatt begge, med både far og datter Klein for eksempel, allerede ute. Så vi fikk ikke noe Klein-duell på noen som helst måte. Men en som ikke Klein, det Erik Kjakan Sønsteby. Jo. Dette gikk jo bra. Martin leite på huet og stussen ut. Ja, det ble en jevn match da. Så han hadde glid I starten, jeg fikk glid på slutten, når det gjaldt som mest da. Det deilig å slå ut en dobbelt Norgesmester. Ja, det henger godt med. Nå ikke du noen nybegynner I pokerfaget du eller Erik. Du har jo spilt litt poker før. Ja. Du her for å spille alt denne uka, eller spille så lite som mulig fordi du skal gå langt I alt? Ja, vi får se da. Det blir så mye som mulig at jeg kan spille da. Så får vi jo spille noen tøffler med hjem da. Ja. Har du noen oversikt over hvem du møter I neste headset? Nei, det har jeg ikke sjekket ut enda. Jeg har ikke sett bracketen, men det får vi se på etterpå etter vi ferdig her. Så har du slått ut leite, så kan du vel egentlig møte hvem som helst og være, ha god selvtillit, eller? Ja, hver match lever sitt eget liv da. Ja. Poker poker, alle kan vinne. Hvordan blir det med videre spill? Skal du spille 8-game I morgen for eksempel? Blir 8-game, PLO, main, og så blir det med turboen hvis det bust da, I main. Ja. Så mest sannsynlig turbo. Det turbostemning I headsupen I hvert fall, for nå begynner det å ryke folk.